mer effektiv totalt sett. Nå vil vi ikke se noe Brønnøysund-data i visninga som Jeanette skal gjøre etterpå, men det finnes allerede lagt til rette noe eller en flik i prosessen for å registrere dette. Og den blir ikke slått på i løsninga før vi er der at vi har integrasjonen på plass. Vi regner med at vi skal være integrert imot Brønnøysund kanskje mot slutten av inneværende år. Men dette er et prosjekt som pågår, og vi har ikke noe endelig dato på det enda. I den prosessen som har vært rundt å lage ny opptaksløsning, så har vi selvfølgelig brukt utgangspunktet som var i det gamle skjemaet fra Mål, som lå tilgjengelig fra idrett.no. Og vi har også konsultert både Geir Johannessen samt både Oslo ved Astrid og Akershus ved Anette i den utviklinga, slik at de har fått være bidragsytere for å sikre at vi forhåpentligvis har truffet riktig med løsninga. Så vil det jo alltid være sånn at i en ny løsning så er ikke nødvendig alt 100%, så det er viktig at vi selvfølgelig får innspill når dere begynner å få inn søknader og løsninger blir i bruk, slik at vi får de elementene som kan bli bedre, slik at vi kan ta det med oss til en senere versjon. Da skal ikke jeg si noe mer innledningsvis, da skal Jeanette få overta og vise hva vi snakker om. Yes. Som Svein nevnte, så skal jo dette være en erstatning for den skjemaløsningen via More. Så det som kan vise først og fremst her, sånn, er det at den lenka som går til søknaden om opptak av idrettslag på idrett.no, den kjenner kanskje dere til. Det er jo da via temasider, klubbguiden og da det som heter stiftelse og opptak av idrettslag, så ligger det her nederst en lenke til den søknadsskjema da, som nå har blitt endret til en ny løsning. Så hvis man klikker her, så kommer man hit. Fordi selve løsningen ligger i sportsadmin. Så i og med at det kan nå tenkes at vi får personer inn som da ikke har hatt tilgang til sportsadmin fra før, så har vi også lagt til en ny mulighet for å opprette en ny bruker her. Men har man en bruker, det er da den min idrettbrukeren, så kan man da egentlig hvem som helst som har en min idrettbruker logge seg på med den eksisterende og få tilgang til kun da det som går på selve den søknadsprosessen og ikke noe annet selvfølgelig. Eventuelt da som sagt opprette seg en ny bruker. Nå skal jeg ta og endre litt på adressen her, for jeg skal gå via testserverne våre, så det ikke la dere på å si litt misvisende, men det er som sagt via den lenka her man skal gå da når man skal gjøre en reell søknad. Så må jeg bare jukse litt og gå på testserveren vår. Jeg skal lage meg en ny bruker nå, bare for å vise det også. I vårt tilfelle så lager jeg da en utenlandsk bruker, for det er jo selvfølgelig sånn som det har vært nå i sportsadmin min, eller minnet i nå faktisk ganske nøyaktig ett år, 20. mai så kom vi med det i fjor, at man må oppgi et fødselsnummer når man skal lage seg en ny bruker når man er en norsk statsborger. Derfor så, i og med at jeg har ikke noen testdata som jeg kom 19 nå, så bare omgår jeg den lille sjekken ved å opprette meg en utenlandsk bruker, men det har selvfølgelig ingenting å si for selve søknadsprosessen. Et spørsmål fra Audun med en gang, og det er om det ikke bør komme en forklaring på hvilken bruker man skal benytte ved innlogging her. Dette er noe som kan være forvirrende for de der ute. Ja, det kan vi ta med oss videre som et innspill og se om vi løser i selve den siden eller ikke. Litt av problemet er at den siden her er litt felles for alle, men vi skal se et godt innspill, så kan vi se om vi klarer det beste. Det hadde selvfølgelig vært å kunne presentere det på den siden man kommer til, men i det minste i hvert fall egentlig noe informasjon på idrett.no der sånn. Så godt innspill. Det er selvfølgelig bare testdata jeg lager her, sånn, så må man i den reelle verden selvfølgelig oppgi sin virkelige data. Skal vi se.
Da skal jeg bare taste inn engangskoden jeg får på SMS her. Det der for øvrig også den helt samme opprettelsen av ny bruker som man har gått via min idrett, så dette er på sånn sett eksisterende løsninger. Og så har jeg en duplikatsjekk. Jeg tester mye, så jeg kommer opp veldig mye forskjellige testdata, men det som skjer nå er at den sjekker nå, er det noen som er født samme året og med den samme e-postadressen, så vil den foreslå basert på det. Det er jeg selvfølgelig glad for å unngå duplikater. Men nå tar jeg ingen av disse, bare nå er jeg på test også, så nå er det ikke fryktelig nøye om jeg oppretter en eventuell duplikat der. Men selvfølgelig i den virkelige verden så skal man velge seg selv hvis man får opp forslag her. For det kan jo selvfølgelig være scenario med at man ikke er klar over at man har en bruker der og oppretter en ny bruker, og da skal vi forsøke å få redusere risikoen da, for å innføre nye duplikater. Nå er jeg på test, da går det litt sakte, men det som skjer nå er at nå kan vi direkte inn i søknadsskjema, og det er basert på at man kommer fra nettopp den lenka som vi da var inne på et sted, her nede med søknadsskjema for opptak av idrettslag. Når man logger inn da, enten man har en eksisterende bruker eller oppretter en ny bruker, så har man direkte inn på skjema som vi gjorde nå. Da tar vi litt, går vi gjennom skjema litt steg for steg her. Det første valget er hvorvidt du er registrert til Brønnøysund fra før av. Det kan jo være det at man, det er kanskje unntaksvis at skjer, men at man allerede har startet prosessen opp til idrettslag via, eller hos Brønnøysund. Og da har vi egentlig tre statuser. Det er ikke registrert, det sier seg selv, da har man ikke begynt på den prosessen. Man har registrert seg hos Brønnøysund, men venter på godkjenning fra NDI, eller da er registrert. Forskjellen på de er det at hvis man velger den som har status registrert, så ser man det at org-nummeret, det åpner seg, for da er man registrert hos Brønnøysund, så har man også et organisasjonsnummer, og da skal man taste inn det. Litt tilleggsinformasjon til det feltet her. Hvis man gjør dette og taster inn et organisasjonsnummer her, så er det sånn at det kjøres en sjekk på om dette organisasjonsnummeret allerede er registrert i sportsadmin. Det er sånn at vi skal ikke ha duplikater av organisasjonsnummer, det skyldes da mest sannsynligvis tastefeil, enten av den som søker her nå, eller selvfølgelig at det kan i også teorien da være registrert feil organisasjonsnummer på eksisterende idrettslag i sportsadmin. Så hvis man gjør det, taster inn et organisasjonsnummer, prøver å gå videre fra dette steget, og det organisasjonsnummeret er i bruk, eller er registrert på et annet idrettslag i sportsadmin, så vil man få en valideringsfeil, eller man får en feilmelding som sier at du kan ikke fortsette, fordi at dette organisasjonsnummeret er allerede registrert på, og så navnet da på den organisasjonen som har registrert det organisasjonsnummeret. Nå skal jeg ikke vise det, for nå har jeg ikke noe av det i hodet, men det var greit også å være klar over det. Da bytter jeg til å være ikke registrert, som jeg tror nok som oftest vil være tilfellet. Og så må organisasjonsnavn, nå tar jeg selvfølgelig bare noe fiktivt nå, Demoklubb IL, stiftelsesdato. Her er en sjekk på det at det ikke kan være frem i tid, og ikke kan være mer enn ett år tilbake i tid. Da får man også få en feimling som forsøker å gå videre fra dette steget her. Postadresse og postnummer sted, det sier seg forholdsvis selv, så det er bare å taste inn det. Det er obligatoriske felter. Man ser også det at obligatoriske felter er markert med en sånn rød stjerne, så hvis man forsøker å gå videre uten å ha oppfylt det, så vil man ikke komme seg videre. Kommune, det er det vi kaller for et autooppslag, så her begynner jeg å skrive. Nå bruker jeg Buskerud som eksempel her, og velger Nedre Eiker. Og når jeg begynner å skrive Nedre, så vil man da få match på de kommunene som starter på Nedre. Nå er dette til kun én, og så må man velge da fra den listen som kommer opp. Besøksadresse er ikke obligatorisk, men det som er nytt nå er at vi har faktisk innført også postnummer sted for besøksadresse. Det vil også si at det vil også synes da på eksisterende. Telefon, mobil. Nå tar jeg bare litt fiktiv data her sånn, men forhåpentligvis så må man jo skrive inn noe mer fornuftig. Og det er også det vi kaller for validering her sånn, så det vil si at jeg kan ikke gå videre for eksempel med å ha bokstaver i feltet på mobil, eller for å sikre at dataen vi får inn her, for det har man mest mulig korrekt, derfor har man bokstaver i feltet på mobil, så har man sannsynligvis tastet feil. Men e-post er obligatorisk, og nye idrettslag må faktisk ha en e-postadresse.
Det er også den e-postadressen som det går en del varslinger til. For eksempel da når søknaden eventuelt blir godkjent av dere på idrettskretsen, eller man avslår den, så vil det da gå en e-post til søker, og søker i dette tilfellet er da den som står oppgitt her. Kontonummer er samme. Det er også en validering der som sier at man ikke kan gå videre da man har bokstaver i dette feltet. Det er en del ting her som er obligatorisk å ha når man skal sende inn søknaden sin. For eksempel så må man ha, jeg husker ikke hvor mange er det, 5 eller 10 over, husker jeg ikke hvor mange. Antall medlemmer over 15 år, det vet sikkert dere så på idrettskretsen også. Ja, det er i hvert fall en sjekk på det at man oppfyller det krav på antall medlemmer over 15 år, da, totalt sett fordelt på kvinner og menn. Jeg husker ikke det i farten. Mulig noen kan skrive hvis man husker det. Vi kan prøve 10. 10 over 15. Ja, så da er det en sjekk på det. Hvis jeg går videre da med å ha under da, 10 totalt sett, når jeg sender inn søknaden, så vil man få en feil og få ikke lov til å sende søknaden hvis man ikke oppfyller det kravet. Audun stiller et spørsmål om mobil, skråstrekk, telefon bør være obligatorisk. Det er noe vi kan sette, men som vi ikke har satt som obligatorisk. Så hvis det er tilfelles at det skal være obligatorisk, så kan vi ta med oss det videre. Jeg kan kanskje Geir også si noe om etter hvert, gå litt på hva, det er veldig smal sak å gjøre for oss også, så det er kanskje noe vi kan undersøke litt senere, men godt innspill da, tar vi med oss det videre. Og så har vi et spørsmål fra Geir også, som er et litt særtilfelle i og for seg, spørsmålet knyttet til stiftelsestatus som er eldre enn ett år, for eksempel idrettslag som har meldt seg ut og inn igjen i NIF, men da tror jeg at svaret er at hvis man skal på en måte gjenåpne et organisasjonsledd som tidligere har vært satt som avsluttet, så kan man ikke gå inn via en ny organisasjonssøknad som vil være for helt ny organisasjonsledd. Da vil den måtte gå via kretsen og en manuell behandling, for da skal man jo egentlig gjenåpne et organisasjonsledd som allerede finnes, sånn som jeg har forstått det. Og hvis Geir eller noen andre er helt uenige, så må dere skrive og si ifra. Ja, for det har også, som du ser, en sjekkboks her nede for om du har tidligere vært medlemmen i, for de sier at du kan jo da sånn sett sende inn søknaden så lenge du ikke har da et år tilbake i tid. Men da riktig greie vil jo da være også å avslå søknaden og igjen opprette den tidligere organisasjonen da. Geir bekrefter at han er enig. Ja. Yes, da kan vi prøve å gå videre uten å da ha, for du kan selvfølgelig i etterkant endre på søknaden din frem til du har sendt den inn, så nå kan vi godt prøve da å gå videre, selv om vi da ikke har da 10 over 15 totalt sett herifra. Da må jeg følge litt med på at det ikke er noen som venter lov, men da var det ikke. Så. Neste er da styre og aktivitet. Her kan man også faktisk gå videre, for skal kunne, hele tanken her at du skal kunne opprette søknaden uten å ha all informasjonen, men også senere da kunne åpne den og legge til da. Men her også er det en del når man skal sende inn, så må man da, hvis du ser på styret, så må man da ha selvfølgelig en leder, man må ha en nestleder, minst et styremedlem og et nytt varamedlem. Før vi går videre, sånn et spørsmål fra Bjørnar som sier hva med klubba som er ny i NIF, men som har vært stiftet som organisasjon fra flere år tilbake. Det er selvfølgelig en case. Ja, nå vet jeg ikke det sånn lovmessig sett om det er stiftelsestatuen til organisasjonen eller stiftelsestatuen for at det vil opptake NIF som er gjeldende. Det kan kanskje noen svare på. Jeg ville tro at det er stiftelsestatuen, for det er den Brønnøysund vil forholde seg til, selv om den får en annen innmeldt dato i NIF, men det kan sikkert Geir bekrefte. Ja, da kan vi ta med oss at vi muligvis da fjerner den valideringen da, som gjør at du ikke kan ha mer enn ett år tilbake i tid. Det er altså noe vi selvfølgelig også kan da fjerne og ha det helt åpent, eller sette 10 år, eller hva det skulle være. Da, stiftelsestato for klubben, ikke avhengig av medlemskap i NIF, skulle du vaste. Ja, ok. Men da tar vi med oss det at vi da fjerner den valgjengen her, så det ikke reser, bortsett fra at du ikke kan ha en stiftelsesdato frem i tid selvfølgelig, at det da er åpent. Ja.
Nå velger jeg å bemanne opp styret mitt, og jeg tar fullfører hele den prosessen nå med en gang, i og med at det er obligatorisk du skal sende den inn. Så da tar vi og gjør det nå med en gang. Leder, man velger da hvilken funksjon. Man kunne selvfølgelig ha begynt på nestleder osv. Velge funksjonshatten, typen man skal ha, og da hvilken person som skal være den. Jeg trykker på 'velg bytt person'. Det som skjer da, at det gjøres et søk i idrettens database. Igjen da, man kan scenario at personen da eksisterer fra før har eksistert hos oss. Nå tar jeg bare, i og med at det er test, så bare skriver Hans Hansen. Ikke så veldig nøye hvem vi velger her. Ja, kanskje litt dumt søk. Hykman, det er Hansen i hvert fall. Kanskje ikke Hans Hansen, men vi ser. Og selvfølgelig, altså, som dere ser, så kan man da søke opp basert på eventuelt mobilnummer hvis det er registrert. Velg. Det er også selvfølgelig mulig å opprette nye personer. Vi kan godt ta det scenarioet. Se, når man fikk jeg ikke noe treff på testbror Andersen, og man får da opp ny person. Det får man da ikke opp før man har utført et søk, nettopp fordi man skal prøve å forhindre at folk oppretter duplikater. Skal bare sjekke at det ikke er noe lov med det. Da kommer man til det skjemaet. Han tar med seg den informasjonen man har fra søket. Så hvis jeg hadde også søkt basert på et mobilnummer, ja, så ville han ha satt inn det mobilnummeret i det feltet for mobil. Og her ser dere at e-post faktisk er obligatorisk. Tar jeg bare og registrerer litt data her. Samme her med sjekk på at man ikke kan ha bokstaver og sånt på mobil osv. for å sikre at datakvaliteten er så god som mulig. Og det oppretter jo da en ny person hos oss, og man får en velkomstmail til MinID osv. som da gjøres når vi oppretter nye personer med e-postadresse hos oss. Jeg har et spørsmål. Her bør vel mobil være obligatorisk, Sigeir, men det er den vel, er den ikke det? Nei, ikke mobil. Der er det kun e-post av Skal vi se, skal få fram skjemaet igjen. Og noterer vi ned det. Og så gjelder det alle vervene, Geir. Du kan eventuelt kommentere det. Er det kun leder, eller skal f.eks. både nestlig styremedlem og varamedlem også eventuelt ha mobil? Egentlig så gjelder det vel alle, fordi at de må inn og validere seg før vi i neste runde skal kunne sende meldinger til Brønnøysund. Da må personen være validert, og da må de ha mobil. Ja, da kan vi sette det også som obligatorisk. Noterer du det Ja. selv? Yes, bra. Ikke veldig kreativt av meg, men vi tar og bare så bemanner opp styret vårt. Og man kan selvfølgelig, som dere ser, også da bytte person senere hvis man har valgt slett, og så legge til på nytt igjen osv. her. Ta et varamedlem også, så vi oppfyller det kravet. Aktivitet. Det er jo egentlig da i praksis grupper av enten av idrettsskole for barn, hvis man oppretter det. Så man klikker her, legg til aktivitet, så kan man søke, og da får man treff på altså idretter, eller kall det aktiviteter også. Så hvis jeg f.eks. skriver fotball, så ser vi det at for dere som er kjent, så har vi jo altså vi har hovedaktiviteten, så har vi grenene. Og her ser vi at fotball har jo kun én gren, som dere sikkert vet. De som er kjent fra sportssalen fra tidligere, så vet man jo det at på gruppenivå så skal ikke hovedaktiviteten registreres. Men den aktuelle grenen der, da.
Unnskyld, jeg mener på Grenvoll, for det vi gjør nå i praksis er at vi oppretter da en gruppe basert på hovedaktiviteten fotball. Nå var det jeg som surra. Og så oppretter vi også automatisk da grenen fotball under, og derfor så velger vi grenene. Det er selvfølgelig, kan føles litt meningsløst ut når det kun er én gren. Men hvis vi legger til flere, så gir dette en mening, for å opprette for eksempel da gruppa ski og gren langrenn, og eventuelt flere som både velger langrenn og alpint, som det kanskje er et søkt tilfelle. Som dere ser, når vi kun har lagt til én, så kommer det ikke opp noen leder for den fotballgruppa og grenen fotball som vi nå er ferdig med å eventuelt søke om. Det er fordi at når man da har en særidrettsklubb, som vi vet, så er det jo da det samme styret både for klubben og for gruppa. Men når vi da legger til flere, hvis vi da sier at vi i tillegg så skal vi ha en håndball, for eksempel. Håndball har jo da flere grener. Vi får se om han kommer opp her. Mens du venter på det, så hadde Audun et spørsmål som vi kan svare. Han spør om det ligger inn en telling av verv, slik at oppfyller minimumskrav i NOV-normen. Minimum leder, nestleder, et styremedlem og et varamedlem. Og svaret på det er ja. Du er nødt til å ha registrert minimum de fire for å komme videre. I motsatt fall så må du legge det til, i hvert fall før du sender det inn. Du kan godt begynne å mellomlagre en søknad uten at den er komplett, men før du sender den inn, så må disse fire være registrert. Ja, det er korrekt. Du kan som sagt gå videre, men skal vi se, nå tror jeg det skjedde et eller annet tull her. Skal vi se. Vi har mistet søknaden vår, det har noe. Da får vi jukse litt, og så skal jeg skynde meg å registrere søknaden min på nytt igjen. Sjekke at det ikke er noe som heter. Nå gikk det veldig smått der. Demospøkelse som tar oss, eller hva det er for noe. Da tar vi begynnelsen. Jeg kan også nevne det at dere også, da skal vise etterpå, men kan også da starte med å opprette en orgsøknad på vegne av klubben. Jeg har et spørsmål til som vi kan ta. Ja. Geir kommenterer i og for seg at det blir litt mer krevende for søkerne med kravene, men kvaliteten blir desto bedre. Og det er for så vidt hele utgangspunktet at det er bedre å få en komplett søknad ved registrering eller ved innsending, i stedet for at den kommer inn til kretsen og så bare for å konstatere at den ikke møter kravene, og så må sendes i retur til søkeren, sånn at det gjør det bedre. Og så spør Robert om gjelder dette valgkomité og revisorer også, og det har vi i utgangspunktet ikke tatt høyde for i løsningen ved nyregistrering på dette tidspunktet. Skal jeg bare fullføre bemanningen av styret vårt igjen her, så vi kommer tilbake til der vi Wagner hang seg her. Så får dere bare stille spørsmål fortløpende underveis mens vi venter litt. Du får en kommentar sånn på at du bryter bestemmelse om kjønnsfordeling. Ja, hufta. Men spørsmålet som følger er for så vidt godt det, er at vi ser stadig at klubbene ikke er obs på den bestemmelsen. Kan jeg legge inn et varsel om dette i skjemaet? Ja, vi kunne jo i teorien gjort det. Vi kan varsel, og så er spørsmålet om det skal være en varsel, om man faktisk ikke skal få lov til å opprette søknaden.
dersom man ikke oppfyller det kravet. Jeg vet ikke hvor strenge man er på når dere skal behandle søknaden. For selvfølgelig teknisk sett kan vi faktisk legge til det at du får faktisk lov til å sende inn søknaden så lenge man oppfyller kravet, men det kun skal være en varsel, da. Ja, det kommer sikkert noen som har synspunkt på det, så da ja. Tar vi prøve. Astrid sier at det bør være et varsel. Det finnes klubber som kun er bestående av menn, for eksempel. Ja, ok. Men da tar vi med oss det videre. Ja. Ja, skal vi se. Hvis vi tar fekting, da. Det er en idrett som sikkert ikke har så mye tilsyn. Nå, som dere nevnte, da, når vi da legger til idrett nummer to, eller da, det er jo teringen av gruppe nummer to, så er det sånn at da popper plutselig opp muligheten for å legge til leder. På sagt som man har to eller flere, så er det jo ikke det samme styret som det er på klubben. Men det skjuler vi da når man kun har lagt til en. Så det er det samme prosessen da, med at man må bemanne opp her. Så vi tar jo noen damer nå da og fyller litt på kvota vår. Skal vi se. En ting jeg føler også har glemt å nevne, det er at vi har litt sånne hjelpeikoner. Det kalles for kontekstbasert hjelp. Altså, når man klikker på hjelpeikoner for aktivitet, så handler man da til en side på vår IT-info, som da angår da aktivitet. Nå er den såpass langt ned at vi ikke klarer å vise den øverst. Men det skal da være til hjelp, forsøker, og skal da rute deg til det da man eventuelt lurer på. Og det har du i alle stegene her, sånn det glemte jeg å nevne innledningsvis her. Altså, det er veldig samme her at man kan opprette ny person og så videre. Da tar vi bare og bemanner opp sånn. Da har vi oppfylt kravet i forhold til styret vårt og leder for gruppene våre, da. Så nå er det en fotballgruppe med en gren fotball og en fektegruppe med da grenen fekting. Men som jeg sa her sånn, så kan vi søke på, husker jeg ikke om fekting har flere grener, men da for eksempel på håndball så kunne jeg både da lagt til håndball og beachhåndball for samme gruppe, og det vil da opprette da selvfølgelig gruppen håndball, og da to grener under, håndball og beachhåndball. Det neste steget, det er dokumenter. Det er jo en del krav i forhold til dokumentene som skal være med for godkjennelse. Og hva kravet her sånn, det ligger her oppe. I forhold til størrelsen, at hver av vedleggene kan kun maksimalt være på 5 megabytes, og totalen kan ikke være på mer enn 10, og hvis man forsøker det, så vil man få en feilmelding. Og hvis man klikker her, så får man da også mer informasjon opp i forhold til at vedtektene skal være i PDF, vedtekter og stiftelses- og årsmøtesprotokollen, mens da meningslisten kan være PDF, Word eller Excel-format. Nå tar jeg også legger vi nå, det er selvfølgelig kun noen testfiler jeg tar, så dere får bare ignorere at dette er selvfølgelig ikke reell data. Nå er ikke jeg veldig kjapt, det er ikke noen som har noen spørsmål. Som sagt, dette her også kan man da, må man ikke legge til når man oppretter søknaden. Det vil kun da være krav i det man forsøker å sende inn søknaden. Så fullfører jeg prosessen. Og da skal jeg få en beskjed om at søknaden er nå lagret, men som det står her oppe, søknaden er ikke sendt inn, og vi ser også status på den. Nå er utkast. Og dere på idrettskretsene, dere vil ikke se de søknadene som kun har statusutkast. Det er på en måte kun interessant for dere når den er sendt inn. Så hvis jeg nå forsøker å sende søknaden, så skal jeg legge merke til at jeg har jo da ikke oppfyllt i blant annet ikke krav om 10 medlemmer over 15 år. Så hvis jeg nå forsøker å sende inn søknaden, så skal jeg få en feil på det, og det gjør jeg. Så det jeg så tilfelle må gjøre da, og det gjelder også alle typer krav, for eksempel det at jeg ikke hadde lastet opp de tre nødvendige dokumentene, så ville da feilmeldingen gått på at de manglet, og så videre.
Så eventuelle feil nevnes i den feilen man får opp. Da. Så det vi kan gjøre nå, da kan, og jeg kan gå til noen og endre her også, at oi, sånn, her var det en feil på som vi har valgt, gå inn og endre. Jeg vet ikke det. Men som sagt, frem til søknaden er sendt inn, så kan jeg som søker endre på alt sammen. Vi har et spørsmål fra Bjørnar som er om vi bør bruke begrepet lov eller lovnorm for idrettslag, og at det kan være forvirrende med hva en lov er og hva vedtekter er. Der tror jeg kanskje Geir eller om det er andre som eventuelt vil svare på det. Ja, det er med det tenkt i forhold til den dokumenttypen ved opplastning av dokumenter vi sikter til her. Ja, ja. At vedtekter i det ja. Bildet da kanskje oppleves som et annet begrep enn det man har innledningsvis møtt lovnormen eller loven med. Ja, det tar vi med oss videre, så kan vi ta en avsjekk med Geir og sånne ting, og så er det en smal sak å endre på navnet på. Så er det et spørsmål fra Bjørnar om kan det legges inn krav om at loven skal sendes i Word-format slik at vi kan gå inn og gjøre godkjenning og legge til godkjennelsesdato. Det er et godt spørsmål, men det har en kompliserende faktor. Den kompliserende faktoren er at den loven eller vedtektene som registreres her, den skal også videre til Brønnøysund i neste fase. Og da må den være PDF, så det er da ikke et sånt enkelt svar på det spørsmålet. Men vi kan i hvert fall notere spørsmålstillingen, og så se om vi kan adressere den, men i utgangspunktet så er det noen utfordringer knyttet til det. Ja. Da har vi nå oppfylt kravet om antall medlemmer. Så da kan jeg ta og sende inn søknaden min. Nevnte jo det at vi har jo ikke, som Svein nevnte, vi har ikke på plass integrasjonen med Brønnøysund foreløpig. Men nå dette er jo tilrettelagt for de kravene som vi vet da vi får på senere, som da Brønnøysund kommer med. Og det har også da medført at vi egentlig har en ekstra steg i søknadsprosessen vår, som er steg 2, som da hadde kommet med organisasjonsinfo og styreaktivitet, som går på informasjon som Brønnøysund trenger. Det er en del sånn i forhold til signaturrett og sånne type ting. De er nå da foreløpig skjult, men når integrasjonen med Brønnøysund kommer på plass, så vil det da være et steg. Som man legger til i søknaden igjen, for den er testet OK på testserveren, ikke den versjonen vi er inne på nå, men så den ligger klart i bakgrunnen her og er klar til å legges til igjen. Bjørn har sagt at man skal Brønnøysund ha denne fra idrettslaget, den er ikke gyldig før vi har godkjent den i idrettskretsen, og da er svaret at når integrasjonen med Brønnøysund kommer, så vil det være slik at ingenting vil gå fra sportsadmin til Brønnøysund før etter at opptaket av idrettslaget er godkjent av idrettskretsen, og da vil det være den håper jeg, siste versjonen av opplastede vedtekter som ligger på organisasjonen som vil være med til Brønnøysund, så det er for så vidt håndtert. Så har Lisbeth et synspunkt eller forslag om at det bør være et felt i sportsadmin hvor det skal noteres at lov er godkjent og hvilken dato den er sist godkjent. Og det er jo et innspill som vi kan notere oss. Ja, det er jo noe som vi også kan enkelt for med at da at det kan legges som en type detalj i etterkant, men da ikke vises i selve søknadsprosessen. Tolker jeg deg, Lisbeth, så hvis du sier at det er feil, så får du skrive det. Men det er noe som veldig enkelt kan gjøre, fordi vi kan legge til sånne type detaljer når som helst i sportsadmin. Så det kan vi ta med oss. Legg merke til før jeg sender inn nå er at jeg har valgt kommune Nedre Eiker. Så hvilken idrettskrets som vil få opp denne søknaden, og som vil varsles, fordi når en søknad sendes inn, så vil det gå en varsel til idrettskretsen, og det er da basert på hvilken kommune man har valgt. Så nå har jeg valgt Nedre Eiker, og det er da i Buskerud. Så nå i dette tilfellet, hadde dette vært i produksjonsmiljøet vårt, en reell søknad, så hadde det da blitt sendt et e-postvarsel
til Buske idrettskrets og til org-adressen som er registrert, og det tror jeg nå er ryddet opp i, og vil være da buske@idrettsforbundet.no, og tilsvarende for dere andre da, men greit å vite at dere som idrettskrets vil da få en varsling når man mottar en ny søknad, så man slipper å gå inn og helt inn sjekke da hvorvidt man har mottatt nye søknader eller ikke. Så da tar jeg og sender inn søknaden min. Send søknad, og da får du også en varsel på at den ikke kan endres. Det er da vel å merke av innsender. Dere som går inn eller får mottatt søknaden kan gå inn og gjøre endringer i søknaden i etterkant. Så har vi sendt søknad. Og da ser vi det, at jeg har mistet da mulighetene, de lenkene jeg hadde her oppe, til å endre søknad. Det gjelder da alle de tre detaljene eller fanene her oppe vi har. Så nå skal jeg ta på en annen hatt. Så jeg har jukset litt på forhånd, så jeg sørger for at jeg har en testbruker som har litt forskjellige tilganger. Så jeg logger ut nå av min klubbsøknad testbruker, og så logger jeg meg inn med en bruker som har tilgang som Buskeri idrettskrets. Og til dere som er for Buske idrettskrets, vi er så på test, så dette er ikke en søknad som dere vil da sånn sett få. Da ser vi at jeg er Bjørn Stuen i Buske idrettskrets, og da har vi lagt til et nytt menypunkt under her, under organisasjon, og som heter organisasjonssøknad. Det menypunktet, det er kun tilgjengelig for dere som har den brukeren etter org. Administrator, for vi har to tilganger, eller to i hvert fall utbredte tilganger i sportsadministrasjon på idrettskretsen, og det som heter administrativt ansatt, og det heter organadministrator. Og fordi forskjellen på de har vært at organadministrator er den som har hatt rettigheter til å opprette og nedlegge organisasjoner, så har vi også valgt da å si at det er kun organadministrator som har tilgang til det menypunktet der. Sånn. Så hvis man ikke har tilgang, så er det sannsynligvis fordi man kun har den rollen som heter, eller den funksjonen som heter administrativt ansatt, og da må man få den organadministrator-tilgangen på sin idrettskrets. Skal jeg bare sjekke at det ikke er noen som står og venter i loven, og så er det bare ikke. Her ser jeg vil ha litt testdata. Det er litt dumt egentlig, for jeg står og faktisk Oslo kommune, så det heter hvorfor, eller Grünerløkka og Bühler, for alle dager ligger den der. Den skulle kanskje ikke ligge der, men det som har skjedd her er at jeg har testet, og så har jeg fra Buskeri idrettskrets, for å si at her får jeg opplegg til årsøknad, så kan faktisk jeg søke på vegne og si at jeg er en ny klubb, og med kommune Oslo og da Grünerløkka og Bühler. Så litt dum testdata, det er ikke dette er en reell tilfelle at jeg tar på maten som Buskeri idrettskrets, så søker eller oppretter en ny søknad til en annen kommune utenfor mitt eget fylke. Og ser vi også status, den er da foreløpig innsendt, så det jeg kan gjøre er at jeg åpner da søknaden og klikker på navnet på den. Så får vi da se at vi har en forhåndsvisning av opplysningene, og vi har også da litt flere muligheter her oppe. Her ser vi at jeg, da satt med hatten som Buske idrettskrets, skal da faktisk gå inn og gjøre eventuelle endringer, både på organisasjonsinfo, styreaktivitet og dokumenter. Og det var Bjørne som hadde innspill i forhold til da de dokumentene, så kan man da gå inn og endre her sånn, og slette og laste opp da nye dokumenter, hva det enn skulle være. Så føler man, så må man be om den nevnte en Word-format utenom å så løse det da. Så får vi se hva vi gjør på sikt. Yes. Dere, man får jo knappen godkjenn avslå, men man kan ikke godkjenne, man kan gå og klikke her, men jeg vil se at jeg får faktisk ikke lov til å gå inn og lagre nå, og det er fordi at jeg har ikke opprettet en høring. Så før dere får lov til å godkjenne eller avslå en søknad, så må det da være opprettet en høring. Unnskyld, det er selvfølgelig på godkjenninga som at man oppretter, for du kan selvfølgelig avslå og si at her er det feil med navnet, eller altså man oppfyller ikke kravene og så videre. Men godkjenninga, da må det sendes ut en høring. Så kan vi gå inn og opprette det. Og forslaget til høringen nå, det er jo da basert på de dataene som vi la inn i søknaden. Det kom til Nedre Eiker idrettslag basert på at vi valgte kommune i Nedre Eiker.
Norges fekteforbund, fordi vi hadde en fektegruppe, eller vi har alltid idrettsfekting på en av gruppene våre. Også til Buskerud fotballkrets. Årsaken til at det står Norges fekteforbund og Buskerud fotballkrets, er at høringene vil bli sendt til særforbund i alle tilfeller bortsett fra to, og det er til fotball, og det er til håndball, for å si hvis jeg har feil, Svein. Jeg mener jeg husker det i hvert fall. Det er to unntak. Da vil høringene sendes til kretsene, eller så vil det være til forbundet at høringene går. Fotball, ski og håndball, tror jeg. Ja, ok. Da vil det ski også. Så i noen tilfeller så vil man da få opp særkretsen eller regioner, sånn som håndball har. Eller så vil det være forbundet og idrettsrådet. Og adressene, den er da basert på adressen som er registrert på organisasjonen. Her kan man legge til flere med å ha semikolon og legge til flere adresser eventuelt. Og som man ser, dette er et forslag. Hvis man av en eller annen grunn ikke skal sende til denne adressen som foreslås, så kan man fjerne den og legge til en annen adresse. Så må man ha en høringstekst. Nå skriver jeg bare test her. Her bør man selvfølgelig skrive litt lengre og utfyllende. Og nå går det da et varsel til alle disse tre høringsinstansene som kommer opp her nå i dette tilfellet. Det kunne jo vært én, det kunne vært fem osv. basert på søknaden min. Da har vi opprettet høringen, og da ser vi at vi får opp de tre som vi hadde her. Men foreløpig så vises det jo ikke noe besvart, godkjent osv. her, så for det er foreløpig ikke noen som har tatt stilling til det. Så jeg, igjen da, så har jeg tatt og så juksa litt. Så jeg har sørga for at jeg har min bruker også har tilgang til Norges Fekteforbund. I den reelle verden så vil det selvfølgelig ikke være sånn at man som regel i hvert fall både har på seg hatten som idrettskretsen og som forbundet, men bare for demonstrasjonens skyld så har jeg gjort det. Se på meg å logge ut og inn. Så kan jeg da bytte hatt til Norges Fekteforbund. Og på særforbundsnivå er det akkurat det samme. Du må ha organadministrator i det aktuelle særforbundet for å få opp menypunktet organisasjonssøknad. Et spørsmål. Det er for så vidt egentlig to spørsmål. Det ene er for øvrig et spørsmål fra Geir litt før om muligheten da til at man kan egentlig laste opp godkjent lov på den dokumentfliken hos idrettskretsen. Ja, og det kan man gjøre, men løsninga tar i utgangspunktet ikke høyde for at du skal kunne sende inn vedtektene som Word-dokument i dag, sånn at da vil man måtte redigere et PDF-dokument, ha en full versjon av Acrobat for å kunne gjøre det. Eller så kreves det endringer i løsninga for å på en måte kunne gjøre det. Alternativt, hvis man har fått tilsendt for eksempel oppdaterte vedtekter fra søkeren, hvilket løsninga egentlig ikke legger opp til. Man vil da normalt avslå søknaden og så gi melding tilbake til søker om at vedtekten er ikke i samsvar med kravene, og så må de sende inn søknaden på nytt. Men skulle man ha fått oppdatert vedtekt per e-post, så kan da kretsen legge det inn. Så det var den ene delen av det. Og så var det spørsmålet fra Geir som går på hva med kommuner uten idrettsråd? Ja, da må man rett og slett da få opp. Det er ikke noen sjekk på i forhold til hvem som er aktivt og ikke. Og man vil da være obligatorisk å sette inn en adresse. Altså du får ikke gått videre fra den høringsinstansen uten å ha en adresse der. Så derfor er det for å sette deres egen adresse eller et eller annet sånt, og så at den varslings-e-posten går dit. For det er ikke krav om at man må svare på høringa. Når dere har sendt ut høringa, så kan dere da godkjenne søknaden, selv om man ikke har ikke alle høringsinstansene har svart på høringen. Så man må ta det som en sånn liten workaround, da. For ikke noe sjekk på hvorvidt idrettsrådet er aktivt eller ikke. Bare sjekke at det ikke venter noen her. Sånn, gjør det. Da kan vi, nå har jeg tatt på meg som sagt hatten, så Norges Fekteforbund har da samme menyen under organisasjon, organisasjonssøknad. Og her sånn så får jeg da opp søknaden, det med kolonihjelp. Og så har de da de får da se på, men de kan ikke endre, men jeg kan godt laste ned dokumentet og se på det osv. Ikke lenka til å endre. Og så har du da avgi høringsuttalelse her oppe.
Da får man to valg. Man får om man innstiller på opptak, eller om man ikke innstiller på opptak. Og så må man da skrive inn en tekst. Da sier jeg at jeg innstiller på opptak. Dette blir bra, skriver jeg bare. Og så lagrer jeg. Da har jeg på vegne av Norges Fekteforbund svart på høringen i forhold til opprettelse av fektegruppa. Så kan jeg også kjapt vise deg det samme da for Buskerud fotballkrets, akkurat samme fengselsone, men også da for Nedre Eiker idrettsråd. Hvis jeg da bytter til den. Organisasjon, organisasjonssøknad. Kan smette inn en liten ting, kanskje. Det er at hvis høringa ikke er besvart i løpet av, jeg tror det var 3 dager vi satt, eller var det en uke vi satt som første frist, ja, så genereres det en automatisk en e-post til høringsinstansen som en purring på at de har ubehandla høringer. Sånn at det husker du hvor mange ganger vi sa vi purret? Tror du vi sa vi purret et par ganger eller noe sånt? Ja, for det var vel 7 dager, ja. Og så jeg husker om det var 2 uker eller om det var måned, eller jeg husker ikke. Jeg tror det var ja. Ytterligere 1 uke. Så der ligger et par automatiske purringer i hvert fall, slik at høringsinstansen får reminders på at de ikke har svart i hvert fall. Så kan vi bare for moro skyld. Ja, og så sier Geir at det må være obligatorisk med begrunnelse ved nektelse, men det trenger ikke være det ved godkjenning, og det kan jeg svare bekreftende på. Det er slik at hvis du sier nei til opptaket, så er du nødt til å gi en begrunnelse. Svarer du ja, så trenger du ikke det. Så den er løst. Den er ro. Er du sikker på det? Jeg tror den er obligatorisk uansett, nemlig. Skal vi teste? Ja, det er nei, da. Det var bare litt misvisende markering der. Okay. Ja. Nå svarte jeg ja da, nå kan jeg bytte til Buskerud fotballkrets, så kan jeg svare nei, bare så vi får se hvordan det ser ut på selve søknaden. Da har vi svart for alle tre, selv om som sagt det er ikke nødvendig at alle tre avgir svar, eller alle høringsinstanser avgir svar, før dere eventuelt godkjenner. Det kan være greit å vite, men da har jeg bare gjort det i min test. Nå hvis jeg da bytter tilbake til å være Buskerud idrettskrets. Og det går også for øvrig varsling til dere, altså til idrettskretsen, når da disse høringsinstansene svarer. Så kan jeg åpne søknaden min igjen og gå på fliken høring. Og da ser vi at nå ser vi at dette her, nå ser det veldig rart ut, for nå er det en og samme bruker som har svart alle. I den reelle verden så vil det selvfølgelig ikke være stort sett være den samme personen som svarer på høringene for alle disse. Men sånn ble det nå i denne demoen. Jeg kan også nevne at du har en logg i forhold til alt hva som er sendt inn her, sånn da, hvis man lurer på det. Det kan jo selvfølgelig gå noe tid fra man har opprettet søknaden til den er innsett osv. Og kanskje ikke minst da til man godkjenner avslag, for man må kanskje vente i hvert fall på svar på høringene sine. Yes, så nå har jeg opprettet, og da kan jeg da godkjenne og avslå. Nå i dette tilfellet så tar jeg og godkjenner søknaden min. Og man må, eller bør skrive en melding til bruker, eller til søker, og det går da til den adressen, e-postadressen, som er oppgitt da i det skjema som jeg nevnte i sted når vi var i registreringsprosessen. Når vi da godkjenner, så starter prosessen som går i bakkant. Det kan ta noen minutter, men nå starter prosessen med å opprette organisasjonen. For nå er den status godkjent, og når den er ferdig, så vil den da forsvinne fra lista her sånn. Vi ser om jeg kan som sagt ta noen minutter, litt avhengig av trafikk generelt på systemet, og at det er en jobb som står og kjører, jeg tror den står og kjører, hvis jeg ikke husker helt feil, på et gitt intervall, som tror jeg er 5 minutter. Jeg skal ikke si det helt forsikret, men det skal ikke gå sånn fryktelig lang tid fra dere har godkjent den til selve søknaden er, nei, unnskyld, organisasjonen eller klubben og gruppen og grenene er opprettet. Jeg venter litt på det.
Skal vi se. Det var et spørsmål fra Bjørnar om det ligger noen automatikk inn at når høringsfristen er ute, så vil søknaden automatisk bli godkjent fra særforbund. Det gjør det ikke. Det vil det bare stå at høringa ikke er blitt besvart. Og så vil det være opp til idrettskretsen å ta stilling til om man godkjenner uten at man har fått det svaret eller ikke. Og så spør Geir om kan vi legge inn en veiledning ved nektelse, eksempelvis at den kan nekte i særlige tilfeller ved mangel på anlegg eller ny aktivitet som vil gå utover aktiviteten for idrettslag som allerede er medlem. Det leser jeg som et spørsmål eller innstilling til om å legge inn i den informasjonen som står på IT-info. Det kan vi jo ta med som et innspill, så kan vi se over veiledningen. Da ser vi det at nå har jeg trykket litt refresha siden mitt, og nå er da demoklubben borte for organisasjonssøknad. Det er da et tegn på at nå er den klubben opprettet. Så hvis jeg nå går på søk organisasjon, demoklubb, så ser vi at nå er den opprettet, og vi hadde jo da to grupper, eller to idretter. Det var fekting og det var fotball. Og da ser vi at både gruppen med fekting og fotball har blitt opprettet, og så har man da grenen fekting og fotball. Nå virker dette veldig smørt på flesk her, men det er noe sånn vi oppretter også da grenene. Unntaket er selvfølgelig eventuelt idrettsskole, som man også kan søke om. Det viste jeg for øvrig ikke, men man kan også skrive inn idrettsskole og legge til det som aktivitet. Det oppretter seg ikke en gruppe for særlighet, men oppretter en idrettsskole, altså organisasjonstypen. Så hvis jeg da åpner klubben, og gå på funksjoner og verv. Så skal jeg da gjenspeile det som vi så. Hvis jeg gjør nå et søk, nå er det vel kun leder de som kommer opp her, men nå er det da gjenspeile og de funksjonene som vi bemannet de opp med. Ja. Et spørsmål fra Lisbeth, nå følte jeg helt med i timen, men Lisbeth spør hvorfor blir fotballgruppa opprettet når fotballkretsen har avslått søknaden? Jo, fordi dere som idrettskrets, i hvert fall det som vi har så systemmessig sagt, er det at man kan som idrettskrets da godkjenne, helt, for det første uavhengig om man får svar eller ikke, og da svare på høringsinstansen, men mulig det er feil, det er... Idrettskretsen trumfer alt. Idrettskretsen trumfer alt foreløpig. Selvfølgelig, selv om det er systemmessig sett lov, så er det et annet spørsmål om hva man gjør, men så kan vi jo se på om vi skal legge en sperre for det i systemet. Kan det være noen unntak og så videre som vi undersøker da? Det er kanskje noe vi kan høre litt med Geir med. Yes. Da går jeg tilbake. Og selvfølgelig da kontaktopplysningen også er da hentet fra søknaden. Det gjelder også gruppene. Så hvis jeg går på hierarki og åpner en gruppe, så vil man se at adressen vil være den samme som for klubben. Så mest sannsynlig, i og med at man tar ikke stilling til kontaktopplysningen for underliggende grupper, så må man gå inn da og redigere kanskje kontaktopplysningen på gruppene. Er det noen spørsmål til selve søknaden? Jeg kan nevne det at man har, skal vi se, gå tilbake til klubben, så har man det skal få opptakshistorikk her. Og det er da en rett og slett en rapport som viser da opptakshistorikken, og det vil da kunne da vises for, eller rapporten vil være tom for de organisasjonene som har blitt opprettet i sportsnaden min, men det er disse som har blitt opprettet gjennom en organisasjonssøknad. Som vil være en sånn, eller sånn ja, enkel sammenstilling av login, antall medlemmer og så videre. Og man kan selvfølgelig da se etter hvert der, så vil man også få opp disse dokumentene. De har vel nå tatt og fjernet eller skjuler vi da foreløpig i påvent av den integrasjonen med Brønnøysund. Når den er på plass, så vil også da vise dokumenter her igjen, slik at man da i etterkant, selv når organisasjonen er opprettet, kan se på dokumentene som var lagt ved org-søknaden.
Geir og Lisbeth har hatt en liten chatutveksling om hvem som har lov til å nekte eller å ta opptaket, da. Men det er i hvert fall i utgangspunktet slik at løsninga den gir i hvert fall idrettskretsen rett til å på en måte trumfe dette. Så hvis man på et eller annet tidspunkt skulle finne ut at det likevel ikke skulle holde stikk, så må i så fall det være koordinert via Geir, for å si det på den måten, hvis det skal være et tema å gjøre noe med. Ja. Så har vi et spørsmål, skal vi se, fra Geir Moholt, som skriver at har hatt en henvendelse fra et særforbund som ønsker at særidrettangivelsen skal fjernes fra navnet på gruppenivå. For eksempel at fotball blir fjernet fra Molde FK-fotball. Det er vel ikke, tror jeg, noe som vi må ta med Geir, men jeg kan si det at det som fra support sin side og så videre, og for deres del vil jeg tro, da, så vil det bli fryktelig vanskelig da, eller blir mer tungvint da, å skille hvem som er gruppa ut fra navnet. For den særidrettsangivelsen i navnet har jo vært med å gjøre det veldig enkelt når man gjør søk, for eksempel, og se det. Men det er noe vi kan fortsatt notere oss og tar videre med Geir, for det ligger faktisk fast inne. At man alltid får med seg den bindestreken og navnet på idretten, både når man oppretter organisasjoner via orgsøknad, og når man oppretter organisasjoner manuelt. For selv om vi nå har demonstrert orgsøknad i dag, så har man selvfølgelig fremdeles muligheten til å opprette både klubber, grupper osv. manuelt, for å kalle det, via sportssammen. Og der kommer også den samme greia, at det kommer alltid bindestrek og så navnet. Så det er noe vi må diskutere om vi skal gjøre. Jeg vet også det har vært et problem med Gåsøen. Jeg vet at jeg har hørt plukket for support om at enkelte da har fjernet den avgjørelsen, og det har skapt litt problemer, da. Og Geir Moholt bekreftet det, at et poeng at det må være en lik praksis. Så da, ja. Enten så får vi kjøre med eller uten, og det vi har forsøkt å tvinge fram nå, er å kjøre med, da. Yes, da, hvis det ikke er noen spørsmål, det er vel ingen som skriver, som i hvert fall, skal vi ta veldig kjapt. Som dere har sett, da, det glemte jeg å nevne, så har vi jo forsøkt å gjøre litt med designet i sportsadmin generelt sett i den releasen som nå var nå i forrige uke. Det er en veldig, veldig, veldig stor jobb å endre på designet for absolutt hele sportsadmin. Sportsadmin er et veldig stort system, eller det er veldig mye logikk som ligger der, og så videre. Så vi har startet jobben, men den er langt ifra fullført. Så når man klikker seg rundt i sportsadmin, så vil man både se nå delvis nytt design, blant annet den menyen her, og så videre, og det gamle. Så det er en prosess som kommer til å gå kontinuerlig for oss etter hvert, er å da freshe opp modul for modul. Og det er en prosess som jeg ser at det kommer ikke til å bli sannsynligvis ferdig i år. Det er en såpass stor jobb at det er noe vi tar fortløpende, da. Stort sett så er jo det, altså det er den samme funksjonaliteten her som ligger. Så inn her på organisasjon som vi nå har åpnet, så er det stort sett det samme. Vi har nesten et organisasjonsforhold. Og her har vi lagt til nå, vi har fikk litt beskjed om at man ønsket noe av det samme som man hadde i NICE, da, med den hierarkiet, så har vi også lagt til muligheten til å klikke seg inne på overliggende organisasjon. Så hvis man ønsker å gå til det dette tilfellet, Nedreik idrettsråd, som er overliggende overfor klubben, så kan man da klikke her, og så åpner man den da organisasjonen da, som si, foreldren som man har klikket på. Ellers er det ikke sånn fryktelig mye. Jeg tror nå har dere brukt dette kanskje litt. Mye av dette er jo det samme. Det er designmessige løft, så jeg vet ikke om det er noen som har noen spørsmål, eventuelle innspill. Som Svein nevnte innledningsvis, selv om man skal endre på design og så videre, så skal man beholde logikken, men det kan jo være at ting har glipp og så videre, så være litt våken på eventuelle ting som dere mener ikke fungerer, eller her skjer det rart ut, dette var ikke brukvennlig og så videre. Så vi vil veldig gjerne ha innspill på det, bare send en e-post til oss på support, og så går det videre til de rette kanalene hvis det skulle være noe. Det er et par spørsmål, men før jeg tar de, så bare en liten kommentar tilbake til organisasjonssøknad i forhold til mekanikken. Altså hvis det er slik at idrettskretsen for eksempel får inn en søknad
hvor man ikke vil godta navnene, eller at det er feil i lovnorm eller loven eller noen sånne type ting. Som innebærer at søkeren egentlig må oppdatere søknaden sin for å kunne få den behandla. Så er det tenkt slik at da vil idrettskretsen i utgangspunktet si at man bare avslår denne søknaden. Og legge inn sin begrunnelse i dette feltet som kommer opp, og som vil være med i e-posten som går tilbake til søkeren. Så vil da søkeren måtte eventuelt oppdatere vedtektene, alternativt andre elementer som måtte være i søknaden, og så sende den inn på nytt igjen for ny behandling. Sånn at vi bare har tatt akkurat den biten, hvordan endringer til søknaden da sånn sett vil være. Og i det øyeblikket man da har avslått søknaden, så vil den da ikke være tilgjengelig for kretsen lenger, men da blir den gjort tilgjengelig for søkeren, som da får muligheten til å kunne gå inn og oppdatere den. Så var det spørsmål ifra Robert Olsvik om det bør legges inn ansvarlig for politiattest, om ikke annet enn påminnelse om det. Og så har Geir for så vidt svart at ikke alle idrettslag er omfatta av ordninga med politiattest, så da er for så vidt den besvart. Og så har Audun et spørsmål om vil man få retta i distribusjonsmodulen slik at det er mulig å legge ved vedlegg ved utsendelse av mail. Ja, det er dessverre fremdeles en kjent feil. Jeg kan si at den releasen som vi hadde nå, den var veldig. Det er ikke bare organisasjonssøknad og orgmodulen som har fått et nytt design. Det er altså en helt ny lisens og overgangsmodul. Det er ikke noe som dere på idrettskretsen har gleden av. Men den ligger på lista over retter. Det er et lite tips. Nå er det noen av dere som fremdeles er tvunget til å bruke idrettskontor, altså gamle idrettskontor. Men det er i Internett Explorer at man ikke kan legge ved det vedlegget. Så det man egentlig foreløpig må gjøre, dessverre, er å benytte en annen nettleser. Eller så er det også, hvis jeg husker helt feil, at vedlegget legges faktisk ved. Du ser det bare ikke. Men den ligger inne, og vi håper på å få retta nå når vi får roa oss litt ned. Ikke har vært så stresset som det har vært hos oss nå de siste. Både med den andre, og så er det snakk om prioritering og hva vi skal rette fortløpende. Og den ligger nok ganske høyt oppe på lista. Tilbake til det med den kommentaren som jeg ga omkring det å hoppsi og avvise en søknad for å sende den tilbake til klubben. Så stiller Lars Martin og Bjørn spørsmål om ved mindre endringer er det vel nyttig at kretsen gjør dette etter kommunikasjon med klubben. Og det er selvfølgelig man kan gjøre akkurat det man ønsker. Det er klart at hvis man har gjort noen mindre justeringer og idrettskretsen fikser det for søkeren, så er det selvfølgelig fullt mulig å gjøre. Dere kan jo som vist for så vidt både laste opp nye versjoner av dokumenter og gjøre andre endringer, som f.eks. å bytte navn. Så det er selvfølgelig helt greit. Der er det opp til dere hvordan dere velger å jobbe, for å si det på den måten. Så er det et spørsmål fra Linda om det kan fikses slik at opptak av gruppe også kan gjøres via sportsadmin. Og da tenker jeg at spørsmålet er om hvis et idrettslag vil opprette en ny gruppe, hva gjør man da? Ja, det er jo ikke del av det her, så kan du kun opprette nye grupper ved opptak av nye klubber eller slash idrettslag. Så til å være å utvide løsningen slik at eksisterende klubber slash idrettslag kan også søke om, og det er noe vi må vurdere. Så det er ikke mulig per nå, men det er noe vi tar med oss videre, og så får vi se hva vi gjør. Vi noterer ønsket. Ja, jeg ser at Lars Martin og Bjørn ble frakobla, så de mista svaret. Så jeg har lyst til å gjenta det, Svein, på det forrige spørsmålet. Ja, spørsmålet til Lars Martin og Bjørn, og svaret var at dere står selvfølgelig fritt til hvordan dere vil gjøre det. Idrettskretsen kan selvfølgelig oppdatere søknaden, og dere kan også laste opp nye dokumenter til søknaden. Så ja, dere kan gjøre det. Hvis dere ønsker det og ikke ønsker å sette søknaden tilbake for at søkeren sjøl skal oppdatere det. Da har vi vel ingen flere ubesvarte spørsmål. Skal vi se. Ja, det er greit. Ja, vi ser noen som holder på å skrive, for å avvente litt før vi Ja. eventuelt runder av. Som sagt, hvis det er noen spørsmål til organisasjonsmodulen generelt i sportsrammen nå, så firer den løs, men det går ikke gjennom noe ytterligere hvis det ikke er behov for det.
Spørsmålet til Astrid. Det lagres på en server hos oss. Det er ikke noe sånn jeg skal ikke si, det lages ikke med sånn type fellesområde osv. Med mening at vi alltid skal ta vare på det. Med mening det driver og sletter osv. Så når da integrasjonen som sagt med Brønnøysund kommer på plass, vil da vise den forliket som heter dokumenter igjen for eksisterende organisasjoner. Slik at dokumenter skal være bevart osv. Og så var snakket om det at vi skal sette på ganske strenge sikkerhet i forhold til hvem skal eventuelt få lov til å slette dokumenter når organisasjonen er opprettet, for å sikre at data som var der når søknaden ble godkjent, også da er ivaretatt til fremtiden, og man kan helt til spore opp det tilbake igjen, da. Men det er forhåpentligvis svaret på spørsmålet ditt. Og det samme vil jo gjelde uten å foregripe begivenhetenes gang, så har vi jo en dialog med organisasjonsavdelinga i forbindelse med det vi kaller for potensielt samordna rapportering, hvor vi i forbindelse med fremtidig idrettsregistrering sannsynligvis også da skal ha inn ytterligere rapportering fra klubbene i forbindelse med årsmøter, og bl.a. da oppblåsting av protokoller for å dokumentere styreendringer, blant annet. Og de vil da bli lagra på samme sted i sportsadmin som disse dokumentene i dette tilfellet gjør. Så svarte Robert, ja, det er tatt opp. Jeg kom dessverre litt seint en gang, så det gikk et par minutter fra når Svein begynte å innledningsvis her å si litt om morgenen, før jeg kom på det. Men minus par-tre minutter i begynnelsen, så er dette tatt opp. Og jeg vil ta også laste opp denne på YouTube-kanalen vår, og så sender jeg ut en e-post. Jeg tror jeg sender ut den til idrettskretsen, til org-adressen deres, og så kan dere distribuere den videre internt, så dere kan spille av den når som helst, eventuelt videresende til kolleger som ikke fikk deltatt i dag. Så som Geir var i ferd med å skrive fra deg. Det er godt med en sekretær her, Geir. Takk. Er det noen flere spørsmål før vi eventuelt avslutter? Ja, to til. Ja. Så bra. Det er første gang vi kjører webinar for i hvert fall en del av dere. Vi har jo kjørt det via noen klubba mi, for dere som har vært med der. Og stort sett så har det gått greit, å få gode tilbakemeldinger. Så jeg håper det at det er tilfellet her òg. Men send gjerne inn eventuelle innspill dere har til den formen her, sånn. For det er jo selvfølgelig noe vi vil vurdere i fremtiden. Og benytte, slik at man ikke er avhengig av å møte fysisk sammen, som både sparer tid og penger. Så eventuelle innspill på det også, det tar vi imot. Så kan dere egentlig bare sende til meg. Ja, da lar vi oss se chatten gå. Og som Svein nevnte også, selvfølgelig, hvis det er noe som er dette er nytt, og vi har allerede notert oss noen innspill vi fikk noe underveis, men som også som det er, så er det sånn at man kommer på ting når man sitter og skal bruke det, behandler osv., så tar vi selvfølgelig imot innspill i etterkant. Det nevnte jeg også innledningsvis. Så bare send det til support, og så blir det ruta videre da internt hos oss med eventuelle innspill da til både org-modulen i sportsadmin og selve org-søknadsløsningen som foreligger nå. Så kan vi jo se på om vi eventuelt skal kjøre noe litt nytt webinar når vi får på plass selve integrasjonen med Brønnøysund, for det vil da være noen endringer og nye punkter som kommer til, da.
Ja, punktet om innlogging, det har vi notert, som Lars Martin og Bjørn kommenterer her. Den hadde Audun også på starten, så den skal vi se på. Ja, så regner man det poeng til Geir også tas videre internt hos dere. Og som jeg sa, så har jo dere også mulighet til å opprette søknaden, faktisk. Men noe av poenget her så må jo da være at søker selv gjør det. Men teknisk sett så man kan får opp menypunktet 'legg til ny søknad' når man er inne som idrettskrets. Yes. Ja. Da takker vi for nå, vi. Så får dere gå videre til arbeidshverdagen. Så kommer vi tilbake med en e-post med lenke til selve opptaket.